Vi skal snakke om de tre edderdiktene. Volus på, trymskvide og hovedmål. Og vi skal se på sjangertrekk, formmassemål, innhold og hvilken betydning disse tekstene kan ha hatt i samtida. Edderdiktene hadde lenge eksistert i muntlig form før de ble skrevet ned, og de er derfor dikt som har gått på folkemunne og blitt forandret underveis. Siden de ble fortalt muntlig, var det viktig at de rimte sånn vi skulle huske de, og de er derfor skrevet i versemålene for Nyrdyrslag og Jodahot. Volus på er et guddikt som handler om verden fra skapelse til undergang, og om den nye verden som oppstår til slutt. Teksten handler om hvordan verden, gudene og menneskene ble til. Og ondskapen har en sentral plass som til slutt fører til at det blir verdens undergang, Ragnarok. Man kan se at Volus på inneholder mange elementer vi kjenner fra poesi i vår tid. Oppdeling i linjer og strofer, rim og veksling mellom sterk og svagt trykk. Volus på er skrevet i versemålet for Nyrdyrslag, som er det vanligste versemålet i edderdiktningen, spesielt i fortellende dikt som Volus på. Se på dette utdraget fra Volus på, at disse strofene har 8 linjer, som det er vanlig i mange edderdikt. I norrøn tid brukte man ikke enderim, men alliterasjon, som er bokstavrim. 2 og 2 linjer er bundet sammen med at enkle ord i linjen har samme framlyd. Det er mye i Volus på som kan minne om kristendommen. Både i kristendommen og den norrøne mytologien er det kun ett menneskepar i starten. Adam og Eva i kristendommen, Ask og Emla i den norrøne mytologien. Jordas undergang skjer også begge steder, og ideen om hvordan den skal vokse fram på ny er også lik. I Volus på kan man lese om Balder, som ble sett på som den beste og vakreste guden, og døden hans kan sammenlignes med Jesus' død i Bibelen. Årsaken til likhetene mellom kristendommen og fortellingen i Volus på er ukjent. I den norrøne tida fungerte Volus på som en skapelseberetning for den norrøne mytologien, hvor man kunne lese hva som hadde hendt, og hva som ifølge spåkonen kom til å skje. Trymskvidda. Trymskvidda er et gudadikt som er humoristisk og uhøytidelig. Thor ble frastjålet hammeren sin, og må kle seg ut som Frøya og gifte seg med en jotne for å få han tilbake. Sånne humoristiske gudadikt blir skrevet for underholdning, og det at en såpass maskulin gud som Thor overskred kjønnsrollene med å kle seg ut som en dame, det var meget utfordrende for den norrøne samtida som diktet ble skrevet i. Det er uklart når diktet ble skrevet, men den nedlatende humoren om gudene kan bety at diktet er fra kristen tid. Dette er fordi at i den norrøne tid så var det ikke greit å gjøre narr av guder man trodde på. Men på den andre siden så kan diktet også være fra før kristen tid, fordi at det var en karnevaltradisjon hvor humor ble brukt også om norrøne guder. Trymskvidda er i ligen med Volus på, skrevet i fornyede slag. Og her kan dere se et eksempel på hvordan Trymskvidda ble skrevet med fornyede slag. Håvamål betyr den høyes tale, altså Odins tale. Og det er et dikt som forteller hvordan menneskene bør leve. I diktet blir gammel visdom og moral presentert gjennom 169 forskjellige ordtak, der det viktigste budskapet er at man må passe på ryktet sitt, fordi det dør aldri. I den norrøne tida fungerte håvamål som et oppslagsverk for hvordan man skulle leve og hvordan man skulle oppføre seg. Her fant man livsvisdom og gode råd om hvordan man bør leve ut ifra moralen i vikingtida, der klokskap, måtehold, moral, varsomhet, mot, vennskap og logisk sans er verdier som ble satt høyt. Dersom man trenger hjelp, kunne man stå opp i håvamål og lese gode råd der. Eksempler på leveregler i håvamål som enda blir fulgt i dag, er at man ikke skal drikke for mye alkohol. Det å være smart kommer ofte med. Man skal være snill mot vennene sine, høre på hva de eldre sier, og passe på hva man selv sier. Håvamål er skrevet i versemålet Jodahot, som ble brukt i dikt som uttrykker moralsk og mytologisk lærdom. Og dette er jo noe som håvamål gjør. Her er en strofe fra Håvamål, der dere kan se at det er skrevet i Jodahot.
Som en oppsummering så Voluspå, Trymskvida og Håvamål tre edderdikt som hadde en sentral rolle i norrøn tid, og de hadde stor betydning for hvordan de levde. I tillegg så har disse edderdiktene gitt oss kunnskap om livet i den norrøne tida. Det var det. Takk for oss. Her er kilden vi har brukt.